Nye jobbtall viser at du tok feil, Støre. Den nye arbeidsministeren mener Arbeiderpartiets dystre spådommer er gjort til skamme. Vi lykkes. Siden 2016 har 130 000 flere kommet seg i arbeid, skriver Torbjørn Røe Isaksen. Arbeiderpartiet innrømmer at de tok feil, og neida, det blir debatt. Velkommen til Politisk kvarter, arbeids- og sosialminister Torbjørn Røe Isaksen. Tusen takk. I Nettavisen skriver du om at Støre tok feil. Hva var det han sa som du mener han og Arbeiderpartiet bommet på? Det de bommet på, det var at de sa konstant under oljeprisfallet og dermed og oljekrisen at det regjeringen gjorde, det var for lite for sent, sa at ledigheten kom til å bite seg fast på et høyt nivå, i hvert fall sånn cirka det, og det har vist seg at det var feil. Det har vist seg at det regjeringen gjorde gjennom å trykke litt ekstra på gasspedalen, bruke litt ekstra penger, det har gjort at vi kom gjennom krisen på en ganske god måte, og har gjort at vi har gode muligheter nå til både vekst i norsk økonomi, og har hatt vekst i norsk økonomi, og til å gi flere folk jobb, rett og slett. Du skriver da at siden denne krisen i 2014 har flere i jobb vært jobb nummer én for regjeringen, og at, som jeg sa i stad, vi lykkes, det er skapt 130 000 nye jobber siden 2016. Og du ramser opp hva regjeringen gjorde: vekstfremmende skatteletter, endringer i arbeidsmiljøloven, satsing på forskning, utbygging av vei og bane, for å nevne noe. Men var det noe vesentlig du glemte å skrive når du skal forklare at det er skapt flere jobber? Når du spør på den måten, så antar jeg at du har et eller annet som du mener jeg har glemt. Jeg lurer på om du bevisst har utelatt noe. Nei, jeg har ikke bevisst utelatt noe, men hvis du sier hva du tenker på, så blir det lettere å ha en diskusjon om det. Hva har regjeringen gjort for å få opp oljeprisen i denne perioden, fra 2016 for eksempel? Du tenker på det. Ja, nei, altså, det er klart at det er masse faktorer som regjeringen ikke styrer i norsk politikk. Og sånn er det uansett hvilken regjering som sitter. Så det at oljeprisen også gikk opp igjen, det er klart det har vært kjempeviktig for norsk økonomi. Men nå er det jo ikke sånn at når Arbeiderpartiet kritiserer regjeringens politikk, så pleier de normalt sett å rette den inn mot det som er politikken. Men, Selv om man ofte gir regjeringen skylda for alt som går gærent uansett. Jeg skal ikke sitere regjeringen æren for noe av det som går riktig uansett. Vi skal komme til det, og jeg skal bare sitere hva du skrev da. Siden krisen rammet i 2014 har derfor flere i jobb vært jobb nummer én for regjeringen. Ferske jobbtall viser at vi lykkes. Siden 2016 har 130 000 flere kommet seg i arbeid. Og du skriver ikke et ord om alle disse faktorene du nå innrømmer har betydning. Nei, men det er for at dette handler om politikk, og man kan jo fint se for seg en helt annen situasjon. Man kan se for seg at regjeringen svarte med en annen politikk. Det er ikke noe vanskelig å se gjennom økonomiske kriser som vi har hatt i historien, hvordan gæren politikk, det å for eksempel ikke trykke litt ekstra på gasspedalen når det begynner å butte imot i økonomien, kan gjøre at krisene blir verre, at arbeidsledigheten biter seg fast på et høyere nivå, og at man ikke kommer ut av det så raskt. Så har selvfølgelig oljeprisen også veldig mye å si. Og det er en viktig diskusjon også for norsk økonomi fremover, hvordan vi skal få flere bein å stå på ved siden av olje og gass. Da kan du trekke frem hva økonomiprofessor Steinar Holden har sagt da. Hvem som styrer betyr svært lite for hvor mange jobber som skapes. Ja, det er jeg helt uenig med Steinar Holden i. Og Steinar Holden har ledet såpass mange offentlige utvalg også, diverse Holden-utvalg, at det å oversette det til at politikk ikke har noe å si, det er grunnleggende uenig i. Men er det en ærlig tekst når du ikke nevner noe annet enn regjeringens politikk for å forklare jobbvekst? Jeg mener at det må være lov å skrive. Altså, vi har en politisk diskusjon med Arbeiderpartiet om hvilken politikk som var riktig for å møte en av de største økonomiske krisene Norge har hatt. Og da mener jeg det er helt ærlig, rett fram og riktig å kunne skrive en tekst om hva regjeringen har gjort politisk uten å skrive en avhandling om norsk økonomi. Det mener jeg også for øvrig er greit hvis man diskuterer for eksempel helsepolitikk, at man ikke tar inn alt som har med demografiske endringer eller andre variabler som gjør at helsen vår endres,
men det helt greit å gjøre. Men så det ikke sånn at man kan sitte og benekte eller legge skjul på at internasjonale konjunkturer har ekstremt mye å si for en konkurransutsatt åpen økonomi som Norge. Men spørsmålet 50% av det vi produserer ja. Og varer og tjenester, det eksporterer vi ut. For eksempel handelskonflikter eller... Spørsmålet er jo om det greit å fremstille som om disse nye jobbene kommer som følge av regjeringspolitikk, uten å nevne disse andre faktorene. Men poenget med min veldig enkle artikkel i Nettavisen er følgende, og det står allerede i overskriften. Det er Arbeiderpartiet sa at den politikken vi førte var gal. De sa at den ikke kom til å få arbeidsledigheten ned, ikke kom til å skape flere jobber i privat sektor. Det har vist seg feil. Og da er det sånn at når jeg retter den kritikken mot Arbeiderpartiet, så sier jeg at den politikken vi har ført, den har ført til at flere har kommet til jobb, har ført til økt verdiskaping i privat sektor. Og jeg mener at et viktig bidrag til det også har vært at regjeringen håndterte oljeprisfallet og sysselsett, altså krisen som kom i kjølvannet av det, på en god måte. Hva betyr mest da? Regjeringens politikk eller oljepris? For en liten åpen økonomi som Norge, så vil dessverre alltid det som foregår ute i den store verden bety mest. Men det betyr ikke for eksempel at når internasjonale handelskonflikter slår inn og påvirker investeringene i norske bedrifter, så betyr det ikke at regjeringen ikke kan gjøre noe. For det kan vi gjøre. Vi kan for eksempel jobbe hardere med frihandelsavtaler. Vi kan jobbe i WTO, for å bare ta ett lite eksempel. Hva kan man tjene på å blåse opp politiske forskjeller da? Nei, jeg mener ikke at dette er å blåse opp politiske forskjeller heller. Jeg mener at dette er en helt renhårig og grei diskusjon om hva Arbeiderpartiet sa og hva som er fasiten. Så var det, hvis det hadde vært sånn, så skal jeg ta forbehold om en ting. Hvis det var sånn at Arbeiderpartiet og oljekrisen hadde sagt at vi tar selvfølgelig høyde for her at de internasjonale konjunkturene ikke svinger, men med utgangspunkt i det så mener vi at regjeringen har feil politikk. Ikke det Arbeiderpartiet sa. Arbeiderpartiet sa regjeringen gjør feil. Okay, regjeringen gjør for lite for sent. Ledigheten kommer til å bite seg fast. Arbeidsledigheten kommer ikke til å gå ned. Ingenting av det skjedde. Fordi de synder, så kan du da gjøre det samme. Du griper fatt i en enkeltsetning, og det du krever er at et politisk innlegg skal også være en slags sånn mini-avhandling om alt som påvirker norsk økonomi. Og det er ikke sånn at det Donald Trump og Kina gjør, eller oljeprisfallet, eller svingninger i valutamarkedene, eller masse faktorer som er der ute, ikke påvirker norsk økonomi. Snarere tvert imot, det er noe av det mest avgjørende for oss. Okay. Men politikken vi fører her hjemme har faktisk også noe å si. Da kan jeg bare avslutte med å si at grunnen til at jeg taler det opp er at vi har sittet her før, ikke med deg, men med Høyre, som har gjort akkurat det samme, sagt at regjeringspolitikk fører til flere jobber, og så glemmer man disse Nå er det viktig å si at det er ikke jeg som har skapt disse jobbene. Jeg var næringsminister i delen av denne perioden. Dette er jo norsk næringsliv som skaper disse jobbene, ikke politikerne, men regjeringens politikk har bidratt til at vi har en situasjon hvor ledigheten er lav. Da, Elise Bjørnebekk-Vågen, du sitter i Arbeids- og sosialkomiteen på Stortinget for Arbeiderpartiet. Velkommen. Takk. Arbeiderpartiet ga regjeringen tøff kritikk for å ikke klare å gjøre noe med ledigheten. Feil politikk. Hva vil du da si om regjeringspolitikk når ledigheten faktisk har gått ned? Vi står ved den kritikken, og det handler først og fremst om at andelen som er i jobb i Norge er alt for lav. Det å ha folk i jobb, det har vært en paradegren for oss i Norge. Da må jeg bare stoppe deg og si at det var ikke det dere sa da, det var dere kritiserte ledigheten. Dette med sysselsettingsandelen, den kom dere til litt senere. Hva sier du nå om at dere kritiserte regjeringen når ledigheten var høy? Hva sier du nå når den har gått ned? Ledigheten er jo en del av totalen, men her handler det også om andelen folk i jobb. Og den vet vi at ligger alt for lav i Norge. Det har tidligere vært en paradegren for oss, men vi ser at vi blir forbigått av for eksempel Sverige, og det er rett og slett flaut. Så vi er langt unna det nivået som vi burde være. Og vi ser at regjeringens politikk i praksis skyver flere ut av arbeidslivet. Endringene som de har gjort, for eksempel på arbeidsavklaringspenger, gjør at flere blir skjøvet over på sosialhjelp, og flere kommer ut i uføretrygd. Det er helt feil grep. Vi bør stille krav og stille opp og sørge for at flere kan være med og bidra i arbeidslivet. Men hvis du stirrer et sekund på ledigheten før vi går videre, hvorfor har de ansvaret når ledigheten er høy, men de får ikke noe æren når den faktisk går ned?
selvsagt skal vi glede oss over at arbeidsledigheten går ned. Men det forklarer bare en liten del av bildet, for når vi ser at vi ligger alt for lavt i andelen folk i jobb, så blir det å ha skygglapper og kun fokusere på en liten del av helheten. Røe Isaksen, ingen anger å spore? Ja, det spørs hva du spør om. Altså, nei, altså ingen anger å spore, men det er jo ikke overraskende. Altså, det er klart, hvis din mal for hvordan politiske innlegg skulle være, så ville vi jo da til enhver tid måtte ta høyde for alt som skjer i internasjonal økonomi for å kunne si noe om effekten og prøve å isolere det som skjer i norsk politikk. Det eller kanskje det er mest vesentlige da. Men sånn er det på en rekke andre områder. Det betyr ikke at sikkerhetspolitikken i Norge er uvesentlig, men nå er den diskusjonen med programlederen kan vi nå legge til side. Men det er sånn at altså, hvis vi griper fatt i, jeg skjønner at Arbeiderpartiet ikke vil snakke om at arbeidsledigheten er lav. Det er den nå. Men hvis du griper fatt i det som blir sagt om sysselsettingsandelen i stedet, det er litt mer sånn upresist mål. Det er alt fra 16 og opp til noen, ja, husker jeg ikke helt øvre årstall. Men den sysselsettingsandelen går også opp nå. Så det tyder på at de siste årene så har du hatt en sterk og kraftig vekst i norsk økonomi. Det har blitt investert veldig mye, både i tradisjonell industri og andre steder. Flere har fått jobb, og det drar også sysselsettingsandelen opp. Men så er det helt riktig at vi har i Norge en stor andel mennesker som står utenfor arbeidslivet på en eller annen måte. Mange av dem på helserelaterte ytelser, arbeidsavklaringspenger, uføretrygd. Og det å klare å få flere av dem tilbake inn i arbeidslivet, og hindre at alt for mange unge faller ut, mange før de engang har vært i jobb, det er en av de aller største utfordringene vi har som samfunn. Og jeg har mange tanker om hvordan vi skal klare det, men det å ha en sterk økonomi og arbeidsplasser tilgjengelig, det er en av de aller viktigste tingene for å gjøre det. Ja, altså, dette kommer jo ikke til syne i innlegget til Røe Isaksen i Nettavisen, for der gir han seg selv et reelt klapp på skuldra for situasjonen som vi er nå. Men situasjonen som er nå, så er det flere som skyves ut av arbeidslivet. Vi vet at, som man sier, flere unge skyves over på helserelaterte ytelser. Unge som ikke har den nødvendige kompetansen får ikke en fot innenfor arbeidslivet. Og dette er jo ikke bare Arbeiderpartiet som er bekymret for. Vi vet at sentralbanksjefen tok det opp i sin tale forrige uke. Finansministeren sa det i Politisk kvarter i forrige uke. Men det virker som at det å få folk en jobb, det blir en litt sånn økonomisk øvelse for Høyre. Det handler ikke om de folka som skal ha en jobb og gå til hver eneste dag og ha meningsfulle liv. Men hva tenker du med en økonomisk øvelse? Det handler om at når man begynner å regne på perspektivmeldingen, så ser man at man får ikke råd til skattelettene sine, at når man har flere folk i jobb for å kunne finansiere dem. Men for oss så handler det om at folk skal kunne leve frie liv, ha en lønn som går på kommer på kontoen hver eneste måned, og at man skal kunne bidra til fellesskapet. Er det en motsetning der? Nei, det er jo ingen motsetning her. Altså, det å si at det er lønnsomt for Norge at folk jobber, og det at det er bra for den enkelte, er absolutt ingen motsetning. Men så er det en rekke ting også som går i riktig retning knyttet til dette. For eksempel det at flere fullfører videregående skole. Det er viktig. Nå, selv om det fortsatt er omkring 25% som dropper ut, så er det flere som fullfører videregående skole under denne regjeringen. Det er bra. Det at sysselsettingsandelen går opp, det er bra. Det at vi har unngått å ha en videre kraftig vekst i antallet som står utenfor, det er også viktig. Men dette er altså en av de store utfordringene vi har som samfunn, og det å både få flere arbeidsgivere til å åpne døra og inkludere folk som har stått utenfor arbeidslivet, men også ha et system som ikke passifiserer, men får folk tilbake til jobb. En viktig grunn til at vi for eksempel innførte arbeidsplikt, aktivitetsplikt for unge sosialklienter, noe Arbeiderpartiet var mot. Det var for å sikre at du har aktivitet og få folk tilbake inn i arbeid, ikke la dem stå utenfor. Hva konkret er det dere vil gjøre annerledes da? Nei, altså, her er det jo rett og slett et spørsmål om rettferdighet. Fordi at man bruker jo ikke de store pengene på å få folk inn i arbeid. Man har brukt 1 milliard kroner i skattekutt til de 1000 rikeste, framfor å satse på for eksempel unge som står på utsiden. Og da Røe Isaksen satt i opposisjon, så var han kraftig bekymret for økningen i antall uføre. Siden den gang og frem til nå, så har det vært en 80% økning. Vi ser at det er unge som står og banker på døra, vil inn, men får ikke den kompetansen de trenger. For eksempel, bruken av opplæringstiltak i NAV har gått ned år for år, mens det Høyre har sittet i regjering. Vi mener at det er feil. Unge må få muligheten til å få den kompetansen de trenger. Jeg er fortsatt like bekymret over det. Og det er for at jeg mener en av de viktigste tingene man kan gjøre som regjeringsmedlem, det er ikke å klappe seg selv på skuldra, men se på hvilke problemer som finnes. Men det er jo nettopp det du gjør i dette innlegget. Du gjør deg selv en stor klapp på skuldra. Et lite innlegg hvor en liten
påpekning av at Arbeiderpartiet tok feil da de spådde at arbeidsledigheten ville bli høy. Det Men du får jo alltid lov. Sett som det bra, det vi ikke enig. Nei, det gjør jeg ikke. Takk for debatten. Dette var et politisk kvarter. Nå fortsetter snart Nyhetsmorgen, men først kommer Dagsnytt.